Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg her med meg i dag. I dag så tenkte jeg at jeg skulle ta med dere på middagslaging. Så jeg tenkte at jeg skal lage pasta med tomatsaus og basilikum. Oppskriften her, den tatt fra et sånt Kiwi-hefte. Billig middag for én. Jeg synes de der heftene helt fantastiske. De viser... Altså, det billig, og det Det er egentlig veldig fint at du viser hvordan du kan spise sunt, selv om du bare skal lage middag for én. Så da skal vi da gå på butikken nå. Så det aller viktigste først, det jo å vaske hendene. Nå har jeg vært ute, og det masse bakterier på dem. Så da det bare å starte med det. Da bruker jeg chili fra Barilla, fordi jeg tenkte at jeg gidder ikke å kjøpe nye pasta. Altså, det så mye forskjellig pasta, og jeg tenker at mye av det kan brukes om hverandre. Så bruker jeg da bare den her nå, for den jeg hadde i skapet fra før. Hater når det sånn bare her i kyllingen. Da vil jeg få takke for at du har sett på nok i en vlogg her med meg i dag, og nå skal jeg spise, og jeg så spent på å smake det her. Det rommler skikkelig godt om magen nå, og det godt å få litt sunnere alternativer, men som også enkelt å lage. Det trenger ikke å være fjolland, selv om du skal bare lage middag til deg selv. Men uansett, da vil jeg takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!